har kjempemulighet, og kampen vel punktert. Det står 2-0, Olsch og skårer igjen. Brann leder 2-0, og når Olsch og skårer, så vinner Brann. Det så ganske enkelt ut, men der var Brann effektive, og det var Ocho som utnyttet et ikke alt for godt forsvarsspill av hjemmelaget. Ja, men det godt passningsspill av Brann. De tør å roe seg ned, tør å komme opp med begge de bekkene faktisk. Så har Ocho også her litt tur da, i det Lisiewski toucher ballen. Men det et resultat av godt passningsspill, og at man tør å holde i ball når ikke alternativen til stede, og vente på en god bevegelse. Ja, det altså den berøringen fra Masolin som gjør at Ocho får muligheten der til å score og føre Brann opp i en 2-0-ledelse her i Fredrikstad.